så mange mennesker som trosser vorspiel-nervene. Og kommer såpass tidlig ut på en sånn kveld. Det bra, Odde! Veldig kult å se dere, og vi spiller da... Nå må du være stille, jeg prøver å si noe her, så vi hører hva jeg sier. Ja. Jo, det jo release i dag. Evergeire slipper jo en herlig sjukdommer, som jeg tror jeg skal spille på anlegget etterpå. Så den burde vi kjøpe, tror jeg, egentlig. Ja. Fin, fin, altså. Den veldig fin musikal, og så har du et utrolig fint cover. Cover det som har vært halvparten musikk, halvparten cover er veldig fint.